Velkommen til en superspennende 360-graders gjemsel-rundtur av The Lodge. For best mulig resultat bør du spille dette i YouTube-appen, så du kan se deg rundt og få med deg alt. Greit. Vi starter i resepsjonen, som er selve hjertet av The Lodge. Og det er der det meste skjer. Og det her folk sjekker inn og ut. Dette skrivebordet har sett nok av drama. Ok, jeg har gjemt Sky sin ukulele et sted i dette rommet. Se deg rundt og se om du finner den. Og som en bonusutfordring har jeg også gjemt en hatt. La meg høre om du kan finne dem i kommentarfeltet nedenfor. Lykke til! Velkommen til dagbokboksen. Dette rommet er fullt av hemmeligheter, og er stedet folk kommer for å betro seg. Det er rimelig trangt her, så det vil nok ikke ta lang tid. Men hvis du finner ukulelen, la meg høre det i kommentarene nedenfor. Lykke til! Velkommen til opptaksrommet. Akkurat som resepsjonen har dette rommet fått en skikkelig makeover etter at Sky kom til The Lodge. Det viser seg at dette er stedet for livemusikk. Og scenen er perfekt for opptredener. Boom! La oss bare late som det der ikke skjedde. Ok, så jeg har gjemt ukulelen et sted i dette rommet. Du vet hva du gjør hvis du finner den. Kommenter nedenfor og la meg høre. Lykke til! Snikete. Så du noen ta Skys ukulele? Og så du hvem det var? La meg få høre om det i kommentarfeltet. Hei, mann. Hei. Hva skjer? Jeg bare viser alle sammen Juicebaren. Utrolig bra sted. Etter Skys makeover er dette helt klart favorittstedet mitt. Etter Skys makeover. Så nå utfordrer jeg alle til å finne Skys ukulele, som jeg har gjemt i hvert av de forskjellige rommene. Ok. Så vi gir dem en sjanse til å lete. Du vet hva du gjør hvis du finner den. Kommenter og la meg få høre. Lykke til! Til slutt besøker vi Skys soverom. Det er bare rimelig at vi legger ukulelen tilbake der den hører hjemme. Men hvor har jeg gjemt den? La meg høre fra deg i kommentarene nedenfor. Så, jeg håper du likte denne 360-graders gjemselsrundturen av The Lodge. Ha det bra så lenge. Vi ses igjen, og lykke til!